Jeg heter Anders og kommer fra Sønvin hyttesenter i Rendalen. I butikken vår så har vi solceller og diverse varmeprodukter, toaletter og vannvarmerutstyr, dusjkabinetter og alt du finner i Sønvin sine produktkataloger. Om vi ikke har det, så klarer vi å bestille og skaffe. Vi har en del utstilt i butikken vår, som gasskomfyrer og diverse tilbehør til solceller og noe varmeprodukter. Vi spesialiserer oss på solceller, vil jeg si, og vi kan også være med å utføre montering av det ved behov. I butikken så kan vi også være behjelpelige med å kjøre ut varer, og vi monterer noe av det vi selger til Sønvin sine produkter, men ta kontakt ved behov. Jeg liker nok best solceller fra Sønvin, men samtidig så vil jeg fremheve Ballas. Det er et gjenstående produkt som flere kunder er veldig fornøyd med, og vi får god tilbakemelding på Ballas-evner.